tårn i stedet, så får du straks en Electrolux-vaskemaskin med kombinert tørk. Du har fri service hele leietiden. I gang igjen med et nytt program her på Kanal 1, som kjent på en fredagskveld, så er det Frie Fall med Torbjørn Lea i studio. Og vi skal også i dag ta og se litt på ny musikk som har blitt gitt ut i løpet av de få dagene som har vært i uka. Og vi skal ha musikkvideoer, vi skal ha vinnere fra forrige ukes konkurranse, og vi skal ha en ny konkurranse også litt senere i programmet. Det blir mye musikk også i dag. Vi skal både ha norsk musikk og et par litt eldre låter som vi skal ta en titt på. Først og fremst vil vi begynne med en kar som heter så mye som Matti Røsland. Han synger på dialekt, noe som han har gjort egentlig hele veien. Han ga jo det plata først i 88, men har fått skikkelig comeback nå i 1992. Og dere bør legge merke til denne karen. Kjøp gjerne plata hans, hvorfor ikke? Ta først og hør her på Tøffe Tider. Vær så god.